Vad drar trott? Kvadratrot kan generaliseres. Og med den generaliseringen så kan vi løse flere praktiske problem enn det vi så på den forrige videoen. Både innen økonomi, logistikk og mange andre disipliner. Så la oss definere generaliseringen med nt kvadratrot. Løsningen av x i nt lik a betegnes x lik nt kvadratrot av a. Hvis vi nå ser på den definisjonen vi hadde i forrige video, så ser vi at det var helt tilsvarende, men vi hadde x i andre lik a, og betegnelsen var x lik kvadratrot av a. Da ser vi at vi hadde den toeren der ble generalisert til en n, og når det ikke står noe, vi ser jeg har en toer på kvadratrota der, den blåe, når det ikke står noe der, så er det underforstått en toer, og generaliseringen blir da at den toeren blir en n. Så et par kommentarer. Vi har altså at andre kvadratrota, da bruker vi å droppe det toertallet på i kvadratrota der. Når det ikke står noe, så betyr det kvadratrot med totall der. Så den generelle formelen er altså x lik nt kvadratrot av a, men når det ikke står noe der for n, så er det underforstått en toer. Generalisert kvadratrot, eller nt kvadratrot om du vil, har samme regneregler som vanlig kvadratrot med n lik 2 som vi har sett på tidligere. Så la oss se på en setning for nt kvadratrot og regneregler. Da har vi at nt kvadratrot av a i nt er a, og nt kvadratrot av a opphøyd i nt er også lik a. Med andre ord, vi kan stryke n der og der, og vi kan stryke n der, og få tilbake a. Med andre ord, nt kvadratrota og nt potens er inverse operasjoner, de er motsatte operasjoner, og de opphever hverandre, og de kansellerer hverandre. Så la oss se på det her sånn som vi så på det i, når vi hadde vanlig kvadratrot, eller kvadratrot til underforstått n lik 2. Da fikk vi at kvadratrota av a i andre lik a, og at kvadratrota av a opphøyd i andre er også lik a. Da ser vi at vi har underforstått en toer der, og vi har underforstått en toer der. Og da ser vi at denne generaliseres til denne, og at denne generaliseres til denne. Men de er helt analog, de er helt lik, de er helt tilsvarende. Så la oss se på en setning med nt kvadratrota, og da ser vi at nt kvadratrota av et produkt er nt kvadratrota av produktet. Og nt kvadratrota av en brøkk er altså at nt kvadratrota av teller delt på nt kvadratrota av nevner. Så hvis vi igjen ser på kvadratrotsetningen som vi lærte om tidligere, altså med n lik 2, så ser vi at det er helt analoge. Helt analoge formler, både for nt kvadratrota av et produkt og kvadratrota av en brøkk. Og hvis vi da skriver regnereglene for potenser på samme side, så ser vi at vi har helt analoge, for da blir det a pluss b opphøyd i andre. Da blir det opphøyd i andre både på a-en og på b-en når vi har et produkt av b. Når vi har en brøkk a delt på b, så det er også tilsvarende der, den toeren i eksponenten, når du har et parentes rundt, så er det da a i andre og b i andre. Og hvis vi nå sammenligner denne med denne med denne, så ser vi at de er helt analog, de er helt tilsvarende. Både når det gjelder regneregler for potens, kvadratrot og nt kvadratrot. For et produkt tilsvarende for en brøk, så er den, den og den helt analog, helt tilsvarende, når vi har altså en brøk i dette tilfellet. Så konklusjonen er at regneregler for kvadratrøtter er tilsvarende som regneregler for potenser. La oss ta et eksempel med nt kvadratrot. Da har vi fjerde kvadratrot av 8,1 til opphøyd i femte. Det er lik fjerde kvadratrot av 81 ganger 10 opphøyd i fjerde. Hva har vi gjort her, og hvorfor har vi gjort det? Jo, det vi har gjort er å ta denne her og skrive om på denne formen. Altså,
vi skriver om standardformen på en litt annerledes form, slik at vi får 81 ganger 10 opphøyd i fjerde. Det skjønner vi, fordi at da kan vi skrive 81 som 3 opphøyd i fjerde, og 10 opphøyd i fjerde er jo opphøyd i fjerde som vi ønsker. Hvorfor ønsker vi det? Fordi at vi har fjerde kvadratrot. Og dermed så kan vi da bruke regnereglene, det var den overgangen vi gjorde nå, nemlig at da kan vi ta fjerde kvadratrot av den ene, multiplisert med fjerde kvadratrot av den andre. Og da ser vi at denne fireren kan strykes mot denne, det er den ene konstellasjonen fordi at det er inverse operasjoner, og at denne fireren der kan strykes mot denne fireren der, for dette er inverse operasjoner, kvadratrot og potens. Så det vi står igjen med, så det vi altså har da, at kvadratrota og fjerde potens er altså inverse operasjoner. Så det vi står igjen med er da bare 3 ganger 10, for det er den treeren der som overlever, og den tieren der som overlever, som til slutt blir 30. Og vi er ferdige. Legg merke til det her nå, at her trenger vi regnereglene for fjerde kvadratrot for å komme videre. Vi trenger også det her med å håndtere det her med standardform på tall for å komme videre. Så nå begynner vi å se hvorfor vi er nødt til å lære det vi lærer for å kunne greie å håndtere og løse ligninger. Nytt eksempel. Fjerde kvadratrot av x i åttende delt på 6,25. Så her har vi altså n-te kvadratrot av en brøk. Så da skriver vi om det som dette her. Og hva er det vi har gjort her? Jo, vi har tatt x i åttende og skrevet om på denne formen. X i andre oppe i fjerde. Og grunnen til det er det at vi har fjerde kvadratrot her, og så ønsker vi en fjerde kvadratrot, for da vet vi at det kan kansellere i neste omgang. Så en litt vanskelig steg, nemlig at 6,25 er det samme som 5 i fjerde. Det er ikke så enkelt å ta i hodet, men med litt trening så finner vi ut det. Og da har vi opphøyd i fjerde der, og nå kan vi bruke de regnereglene vi har lært, altså i denne overgangen. Slik at da tar vi kvadratrot av teller, delt på kvadratrot av nevner. Og da ser vi igjen, denne fireren strykes mot denne fireren, og denne fireren strykes mot denne fireren, og det eneste som overlever er x i andre delt på 5. Og vi er ferdige. La oss ta et eksempel fra den praktiske verden, i dette tilfellet rente. Og vi bruker renteformen som vi har sett på i en tidligere video, som ser sånn ut. Vi skal i detalj gå gjennom renteformelen senere i hovedkurset i matte 100, men her skal vi bare ta den for gitt. Og det er jo en liten egenskap å kunne ta en formel for gitt, selv om vi ikke har utledet den, og greie å regne på den, og det er det vi skal trene på nå. Så antatt kapitalen K0 100 000 plasseres i banken ved år 0, altså det er et innskudd på 100 000 i banken. Etter 4 år så er den totale kapitalen, rente inkludert, vokst til K4 125 000. Legg merke til det at det er K-indeks 4 der nå. Det betyr det er hensiktsmessig å ha en sånn indeks, fordi at K med indeks 4 nede til høyre, det sier da at det er den totale kapitalen vi har etter 4 år. Og K0, 100 000, da er det etter år 0, altså innskuddet vi starter med år 0. Da er spørsmålet, finn renta. Hva slags rente tilsvarer det? Så, la oss løse dette. Da starter vi med å løse med hensyn på R alene, for det er det oppgaven spør etter. Vi starter da med renteformelen om å finne R alene og isolere R. Det er det oppgaven består i, fordi at vi skulle finne lille R, altså renta. Det første jeg ville gjort er å delt på K0, eller ganger med 1 over K0 om du vil. Det er samme tingen da. Og da ser vi det at vi får fått vekk K0 på høyre siden og fått den over på venstre. Så tar vi fjerde kvadratrota på begge sider og følg nøye med hva som skjer nå. Da tar vi fjerde kvadratrota der på venstre siden, og da må vi gjøre samme operasjon på høyre. Så det vi gjør på venstre siden, og vi også gjør på høyre siden. Når vi har gjort det, så ser vi at okay, vi har fjerde kvadratrota på venstre siden der, sånn som dette, og nå ser vi hvorfor vi gjorde nettopp dette. Fordi at det firetallet der strykes mot dette firetallet der, og det vi står igjen med er altså at fjerde kvadratrot av fjerde potensen, inverse operasjoner,
og på en måte utligner hverandre. De utligner hverandre, den fireren der mot den fireren der, og vi står igjen med bare 1 pluss r oppe i første, som det samme som 1 pluss r. Vi trenger ikke ha det i første, for det et eller annet oppe i første bare dette et eller annet selv. Så vi skal ha r alene, så nå vi nesten i mål, for det at nå, eneste vi trenger å gjøre nå, ta den ene og flytte den over på andre siden av ligningen, og da husker vi kanskje at vi nødt til å ha et minustegn. Og bare ta det for gitt her, selv om vi ikke har gått gjennom alle detaljene der, så ser dere at det vi da får r isolert sett og r alene. Da har vi kommet frem til den formelen, og til slutt skal vi sette inn tall. Da har vi at r lik denne formelen, og da ser vi at vi bare setter inn tallene. For K4 så var 125.000, K0 så var 100.000, og så stryker vi enheten. For det at du kan se på det sånn at også enhetene strykes mot hverandre. Og vi står igjen med 0,0574. Det der altså den renta som vi har. Så tolkningen blir da at dersom renta 5,74%, som tilsvarer det tallet vi har øverst til høyre der nå, når vi har ganget med 100, så øker kapitalen fra 100.000 til 125.000 i løpet av 4 år. Så, konklusjon. Den n-te kvadratrota kan generaliseres. Den har da en del regneregler, som denne og denne. Regneregler for n-te kvadratrot er det samme tilsvarende regneregler som for potenser. Så kan vi regne reglene for potenser, så kan vi også regne reglene for n-te kvadratrot. Dermed så kan vi løse flere praktiske oppgaver, for eksempel innen økonomi, logistikk, men også mye mer i andre disipliner.